Og når vi får tak i pengene, kommer vi tilbake og splitter opp. Vi kommer aldri til å se hverandre igjen, har du forstått? Og det er viktig at vi ikke legger inn noe spor som kan koble oss tilbake til ranet. Ikke så mye som et hårstrå. Ja, det er greit. Jeg skal bare gå og pisse. Så, hvor var vi? Tenker det er smart hvis en overvakt og kjører bilen vekk. Ok, så hvem tenker du skal kjøre bilen vekk? Du har jo mest erfaring hos begge, så jeg tenkte at det var greit at du skulle gjøre det. Ja, du kjører fortest av oss begge to. Ja, og det er den eneste grunnen, eller? Ja, det funker jo best sånn. Funker best for hvem? Jeg taper like mye som deg hvis vi feiler. Det er det at jeg må stole på at du ikke stikker av. Om politiet kommer, du har et forsprang. Hvis jeg blir sperret inne. Nei, nei, jeg blir min. Det skjer ikke at jeg skal bli stående utenfor. Du har, sånn som jeg ser det, så har du to valg. Enten så lar du meg gå inn i velvet, hente pengene vi drar tilbake hit sammen, og du holder vakt. Eller så får du rane en bank alene. Planen var jo faen meg klar. Ja, men det er null sjans for at jeg blir stående igjen utenfor det velvet. Da planlegger vi alt på nytt da. Ja, hvis det er det vi må gjøre, så gjør vi det. On my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Telling me I should do this, telling me I should do that. Telling me things about rap. Talking the truth and that stab in my back, they will knock me off track, no. Too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more and I've been in the moment. I've been in the zone and I'm moving alone, I don't pick up the phone when my family call. I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Så hvem er det som står inn utenfor? Du står inn utenfor. Ikke faen. Jeg sa fra starten av at jeg skulle være med inn. Så du har to valg. Du kan stå og holde vakten mens jeg henter våre penger. Eller du kan prøve å rane banken på egen hånd. Er du seriøs, eller? Begge drar til banken. Jeg går inn i velvet og henter pengene. Finner deg, og du kjører oss tilbake hit. Er du enig? Hvis det er det som må til, så kan du hente pengene. Vi drar tilbake hit. Vi deler pengene. Og vi går hver vei. Kanskje vi burde dra til banken. Vente ut siste tiden der. Ja, la oss dra.